Jeg heter Lotte. Og jeg heter Tobias. Og nå skal vi vise dere yndlingsstedene våre i Kristiansand. Torvet! Nå står vi midt i kjernen av Kristiansand sentrum. Her har vi skøytebane på vinteren og park og chill på sommeren. Og det som er så sykt deilig med Kristiansand, det er at avstandene er veldig, veldig små. Her for eksempel står vi på Bystranda. Her skal man bade, man kan grille. Vi har palmer, vi har palmesus, og vi har volleyball. Og her oppe, dere, så har vi Odderøya. Fiskebrygga. Her har vi restauranter, is, konserter på sommeren og et yrende båtliv. Pro tip, få deg en sørlendingvenn med båt. Og rett bak fiskebrygga så har vi Kilden. Det er operahuset her i Kristiansand, og her skjer det masse kulturelle godsaker. Og på siden av Kilden så har vi det som heter Kanalbyen. Her er det sykt digg å bade om sommeren og om vinteren. Du kan finne parker rundt omkring i hele Kristiansand by, og park er digg. Markens! Dette er gågata i Kristiansand, og det er her vi går. Hvem skulle tro? Og du har masse restauranter, vi har kaféer, og vi har alt mulig kos her. Posebyen. Det her er gamlebyen i Kristiansand, som faktisk overlevde bybrandene. Her er det mange studenter som bor, til en billig penge. Baneheia! Det består av fem ulike vann som er knyttet sammen med masse små kule stier. Hvor det er sykt fint å gå tur eller å jogge. Og det er så mange fine grillplasser her. Og sykt mange fine steder å bade også. Men om vinteren, så er det ganske nice å gå på skøyter her altså. Utsiktspunkt! Her oppe kan du se hele Kristiansand sentrum. Recap! Vi startet det hele med en tur på Torvet midt i kvadraturen. Før vi bevegde oss bort her til Bystranda. Deretter gikk vi langs havet og var inne i noen flotte parker før vi stoppet i Fiskebrygga. Etter Fiskebrygga tok vi en tur over til Kilden oppi her, før vi snudde og gikk tilbake til Markens gate. Oppover her før vi tok en frekk liten sving opp til Posebyen. Etter Posebyen bevegde vi inn i Baneheia og gikk en tur der opp til utsiktspunktet før vi nå er på vei opp til Odderøya. Her ser du danskebåten som går fra Kristiansand, og vi står oppe på Odderøya. Her har vi supre turmuligheter. Og dritfin utsikt med tidenes solnedgang.